Hei, Svein Tore Bergesund her. Det varmer et hvert jevnaker hjerte å høre at det ny giv I fotballklubben. Jeg så gammel at jeg husker jo Bjarne Minde og Rellingen og Smutten og Gruer spiller kamp. Og mitt beste giftminne, det må ha vært da det ble utlovet en kasse brus til den som skåret først på huet. Det klarte jeg, uten at det gjorde meg til en stor fotballspiller. Men jeg hører at det trening på gang, at alle oppfordres til å komme. Hadde ikke hatt fem unger, så skulle jeg komme på mandag ja, på kort frist. Men jeg lover å komme på kamp, og så håper jeg du kommer på trening.